I årene som fulgte etter Mendelejevs periodesystem ble publisert, så ble systemet utvidet. Edelgassene ble oppdaget, og mange nye grunnstoffer kom til. Blant annet ble både gallium og germanium oppdaget, og det viste seg at de hadde de egenskapene som Mendelejev hadde spådd. I 2012 kjenner vi til hele 118 grunnstoffer. 98 av de her finner man i naturen, og de øvrige kan bare fremstilles kunstig og har kort levetid. Dagens periodesystem består av hele 18 grupper, ordnet i 7 perioder. Og dette systemet ordner og forenkler kunnskapen vi har om grunnstoffene og de kjemiske reaksjonene de er med i. Det viser sammenhengen mellom atomer og grunnstoffer som ligner hverandre og som stilles opp i samme gruppe. Og det stemmer overens med skallmodellen til Bohr som vi har blitt borti, og den kvantemekaniske modellen for atomer, som er den moderne oppfatningen i kjemi av hvordan atomer er bygd opp. Her ser vi da det moderne periodesystemet, sånn som det ser ut for få år siden. Det nye som er gjort her, har skjedd her nede. Det kommer til 2 nye grunnstoffer etter at dette periodesystemet ble lagt ut. Periodesystemet består av 118 grunnstoffer som er ordnet i en tabell. Sånn at det skal være enkelt å få oversikt over grunnstoffene ved å se på periodesystemet. Det første man kan se på er at det finnes et skille mellom metaller og ikke-metaller. Det skillet går til høyre i periodesystemet, markeres med et rapp som har tjukk strek her. Metallene vil da befinne seg nede og til venstre for denne trappa. Ikke-metallene vil man finne oppe til høyre for trappa. I tillegg til de stoffene som står her, er også hydrogen et ikke-metall. Mens alle de andre stoffene her er metaller. En del stoffer er en mellomting mellom metaller og ikke-metaller. De kalles da for halvmetaller. Finner du inn i en ruta her. Blant dem så er det spesielt silisium og germanium, atom nummer 14 og 32, som har typiske egenskaper som både er metallisk og ikke metallisk. Ellers er det å si at de fleste grunnstoffer i naturen finner dem i fast form, og det er det som er markert med den gule fargen i periodesystemet. En del stoffer er gasser. Det gjelder jo edelgassene som står helt til høyre. Hydrogen. Og en del grunnstoffer som står rett til venstre for edelgassene. Nitrogen, oksygen, fluor og klor. 2 grunnstoffer er væsker. Det ene er et metall, som du finner her nede, kvikksølv. Og det andre er et ikke-metall, som man finner her borte. Og det kalles for brom. Periodesystemet består av i alt 18 grupper i dag. Og vi finner 7 perioder i periodesystemet.